Kaffe, ja, så. Men jeg vet om det skal være melankolsk. Du elsker. Ja, det tror jeg. Tror du det også? Ok, ok. Og så tror du at... hva er det som forskjell på følelser, smerte og lidelse? Smerte er kanskje en følelse. Men det er bare én følelse. Eller mange følelser. Ja. Ikke har følelser, men du kan føle smerte. Så har de kanskje én følelse. Én følelse.